langt, langt ned i skogen. Et hus som ingen har besøkt før. Hva skal jeg si? La, hysj, hysj, hysj. Mr. Nordic gutta skal sjekke ut dette stedet. Er spøkelser ekte? Helt for skummelig. Skal vi sjekke om det er mulig å gå inn? Ja. Ok, her er det skummelig hvis vi snakker om, folkens. Hvis det ikke er... Det. Se på døra, liksom. Oi, ja, det går ikke. Ja. Ok, vi prøver å gå til et annet hus. Så let's go. Hold pusten din. Hold pusten din. Hvorfor det? Hør på her. Hvor skal du ta av dette her? Her. Det er jo ikke å ha pust der inne, ja. Nesten ikke å ha pust der inne. Mørkt. Vi burde gjort det der med det her. Komplett mørkt. Det er veldig spennende. Fy faen, det skremte meg. Det nyser. Det går så mye støv her. Hørte du? Du hørte det? Ja. Faen, du hørte det stemmen her? Ja, jeg hørte det. Vet du, jeg vet ikke om dere tok med det. Du hørte det som liksom, en kvinnestemme, et eller annet sånt, som bare sviska eller et eller annet sånt. Ja, men det hørte det som en kvinnestemme, sånn der. Snakket litt sånn lavt. Det var jævlig creepy. Fungerer det? Å, fy faen, du skremte meg noe jævlig! Hjertet mitt! Jeg vil gjerne filme liksom handen her, og så bare ser jeg et eller annet gå forbi. Jeg bare ser det bare en svart skygge. Faen, jeg skratte jævlig, ass. Jeg trodde du var på andre siden bak der, jeg. Helvete, jeg skratt. Fy faen, hjertet mitt! Hvor er det å stoppe der? Det var dritsketchy. Jævlig creepy sted. Ja. Det går nesten ikke an å puste deg når du hører det. Det er ikke sant. Utforsk litt mer, utforsk litt mer. Nei. Utforsk litt. Skal vi prøve å gå ned? What the actual fuck? Når vi sitter her nå og redigerer denne videoen her, og hører tilbake på lydklippet, så hører du noe veldig, veldig rart. Skal vi prøve å gå ned? Hør her. Skal vi prøve å gå ned? Skal vi prøve å gå ned? Og det som er så rart med dette her, er at jeg kunne ikke si det, fordi jeg begynte å snakke rett etter. Og Sebbe snakker rett før. Skal vi prøve å gå ned? What the fuck? Filmer du det? Faen! Jeg tråkket rett i sølepitten der jeg filmet. No.
Pass. Jeg er klar der. Kom. Oi. Det er ikke det. Hørte du det? Ja, jeg hørte det. Du hørte det? Ja. Shhh, shhh, shhh. Du, hold kjeft. Der. Hørte du det igjen? Ja. Shhh. Bare helt stille, helt stille. Shhh. Gå. Vi går videre. Veggen jo helt fucka. Mons! Ja? Hjelp! Hva er det? The fuck? Kom opp. Hele dritten beveger på seg. Nice. Alle sammen! Nice. Hey. Gud, ikke min. Hva er det? Fant du det? Oi. Det er så viktig kødde med. Når jeg kommer hit, så føler jeg sånn særlig at jeg ser et eller annet borte der med en gang jeg kommer. Så tar du... Det er en skikkelig følelse på at det er et eller annet der inne. Å, fy faen, du skrømte meg. Ikke... Vent da, vent til du. Du! Jeg sa det! Du, hvordan er det mulig? Skjønn. Nei, men du, hvis jeg hadde kastet, så hadde ikke det vært den lyden her. Dere hørte det, det også. Sikker jeg med noen flere folk på, det er mørkt. Ja. Å, fy faen, ass. Ja, jeg er sikker. Ok, vi er hjemme. Ok, folkens, vi er hjemme. Og det siste dere så, det kan vi si helt ærlig, var bare kødd, altså. Det var ikke noe som skjedde på slutten her, det var bare for at vi ville ha en morsom slutt. Men! Noe vi ikke visste var jo... Den lyden her. Skal vi prøve å gå ned? Det stemmer. Nå sitter vi her og redigerer, vi er akkurat ferdig redigert. Og vi hører en klar stemme som hvisker og sier... Hva var det du sa? Fy faen, Sebbe. Ja. Man hører det godt og tydelig at noen sier det. Og det er mulig at jeg eller han kan si det, fordi vi snakker begge to. Og det er liksom bevis på det. Ja, og så var det en annen stemme litt tidligere. Sånn der damestemme eller noe sånt. Jeg vet ikke om det var det samme, men det var dritcreepy. Jeg er ikke 100% sikker om det er ekte. Det kan være et eller annet. Men det var helt sjukt, sjukt creepy der. Og klarer vi 500 likes på denne videoen her. Så ok, klarer vi 500 likes på denne videoen her, så skal vi gjøre dette her på natta. Vi stikker litt hjem klokka 12 på natta, folkens. Ja, ja, du elsker meg dere. Og en annen ting vi skal si. Er at hvis ikke det lirer mentalsykehus i løpet av to uker til, en halv uke til, og vi skal ikke bare være på lirer mentalsykehus, vi skal nemlig overnatte med et par YouTuber. Så det får dere vite senere. Ja, kommer litt informasjon, følg oss på Snapchat, her, Instagram, Instagram. Alt ligger i beskrivelsen, så ja, vi snakkes, ha det bra!